Nu. Hette et fralukt hotek. Og man skal ha meir av snur. Og hette her kanskje ikke om det er halvtrus folk, noen hundra folk eller tusen folk. Det er faktisk lukket mykje på en måte. Det er som områdende det er til at noen ting vil tiden fram, og så helt man av fram, visner. Til dømes Atle Gregersen sier at fiska